På tide med høstens aller femte gjest. Spill opp! Ladies and gentlemen, all rise for the Queen of Norway, Ingrid Gjessing Leinhave. Hjertelig velkommen hit. Tusen takk. Det er kjekt å ha deg her. Hvordan var turen over? Turen over hit. Hit i dag? Jeg er jo ansatt i staten, så jeg tok og så tok jeg T-bane. Det er jo perfekt. Men jeg sitter og lurer på, hvis det går bra i dag, så skal jeg ta taxi hjem. Oi. Fordi du drar hjem for kommersiell TV da, så da har du kanskje liksom fått litt sånn smaken på det da, vet du. Du er jo med i Nytt på Nytt, Ja. verdens aller lengst levende beste program som vinner alle priser. Men i tillegg til det så skal du nå i gang med en programserie som heter så mye som Da KORK kom til bygda. Jeg tipper NRK, er det riktig? Tulle litt med navnet. Ja, men... Ja. Det er jo sånn at ikke alle kan sitte og tulle i Oslo hele tiden. Noen må ta ansvar for distriktet. Det har jeg og 4 andre gjort. Men det, må bare si, det er noe av det gøyeste jeg har vært med på. Vi drar med altså hele kringkastingsorkestret til 5 steder, og så sier vi liksom til hver bygd: her får dere et helt orkester, blir dere med å lage fest og dugnad, og så får lokaltalenter stå på scenen og være stjerner foran alle de kjenner. Det høres veldig gøy ut. Det er et godt gammelt folkefest. Ja, det er folkefest. Ja. Er de livatte å reise rundt med? Hva sa du at Er de det? livatte å reise rundt med? KORK er veldig livatt. Det vil jeg tro. Ja, de er gøye. Men nå har vi stilt sånne journalistiske spørsmål, men Ja. sånn, hvordan har du det egentlig? Det har jeg fått beskjed om at jeg skal spørre meg om. Hvordan har du det som menneske? Vi går jo inn i... Vi vil inn der. Ja, inn der. Jeg kjenner jo at inni her, hvis jeg skal sette det i perspektiv i forhold til andre på jordkloden, så har jo jeg det veldig bra. Så det er litt ergerlig å merke at jeg likevel henger meg opp i detaljer da. Alltid noe drit å drive med. Er du litt sånn klagete? Ja, litt klagete. Hva har du klaget over denne uken, for Nei, det er eksempel? bilen da, for eksempel. Klaget At over bilen? jeg skulle kjøpe sånn fancy DAB-radio, og så endte det med 7 turer tilbake til verkstedet, for hver gang det var satt inn, så skjedde det noe annet et annet sted i bilen, og så måtte jeg frem og tilbake. Og til slutt så kjente jeg sånn, nå orker jeg ikke mer, for nå har volumknappen satt seg fast, så jeg må høre alt på sånn full styrke da. Ja. Og så jeg tenker at jeg kanskje skriver et brev, for jeg er ikke så god på sånn face-to-face-greier. Dette vet vi nemlig. Men det var dette vi skulle frem til, for vi har hørt at du er en litt sånn type som kan skrive et og annet klagebrev. Ja, det har vi hørt. Hva er det du har fått tak i nå? Ja, få tak i, fru Blom. Vi snakket med din mann, og han kunne da feede oss med et klagebrev som du har skrevet. Dette er en av mange, virker det som da, på han. At du er litt sånn 80 år. Og dette er et brev som du har skrevet til Egon, restauranten, etter dere var der. Ja. Det er en veldig lei sak. Ja, altså det er Ja, jo... det er for det første et veldig langt brev, eller et veldig høyt brev. Ja, men jeg må også si det er rett og slett ganske så hyggelig skrevet. Jeg forteller hele historien, Ja. og får fram at jeg er fortvilet og ergerlig, og vil bare oppleve rettferdighet her på kloden. La oss høre litt av det. Ja. Jeg leser fra ditt klagebrev. Jeg og kjæresten min var hos dere for å spise middag. Vi så en plakat ved inngangen hvor det var bilder av spare ribs med tilbehør, pommes frites, mais og salat. Vi bestilte deretter dette og henviste til plakaten. Da vi fikk maten, stusset vi over at spare ribs-tallerkenene ikke inneholdt pommes frites eller annen slags potet. Ikke sant? Det er et ganske langt brev, og det er mangel på potet du da... Ja. Jo, men du, hvis du går på restaurant da, jeg må bare si det er en stund siden det skjedde, og så jeg gleder meg alltid til karbohydratene, det er det beste, og så kommer det ikke en potet, men vi tenkte liksom ikke over det, spiste. Så ser vi plutselig at damen på nabobordet får en svær bakt potet, og da slo det oss, vi har ikke fått den, og så sier vi, hei, vi har ikke fått den. Jo, du har spist den. Du prøver bare å narre til deg en til. Oi. Og det er da, ja. Dette står jo sånn 50 centimeter ned i brevet, det ser vi Ja, jo. men det skjønner jeg jo er ergerlig. Å være hun kjerringa som prøver å snike til seg en potet, det er liksom mye verre enn å rame en bank eller en gullbar. Da har du liksom, da skal du noe da, Ja. men nå en potet. Ja, så du Og vil da heller være tenkte jeg- kjæringen som skriver et brev om en potet? Ja, eller, ja, ikke sant?
Fordi hvis jeg ikke skrev brevet, så ville jeg for alltid på Lillehammer være hun som prøvde å røve til seg en ekstra potet. Så Men jeg dette- var i en veldig knipe. Nettopp. Dette var på Lillehammer, det forklarer jo alt. Ja, det Å, ja. gjør det. Ja. Fikk du De svar? knip... Jeg fikk et kjempehyggelig svar hvor de la seg helt flate, og så ga de meg et gavekort på 500 kroner og 2 gratis lunsj. Ja, men problemet er jo man tør jo ikke noe. Jeg har jobbet i butikk selv, jeg vet jo at de legger seg flate, men de tenker jo at hun er... Så jeg måtte gi det vekk til noen Vi andre. så nemlig litt grann av det svaret, eller vi så hele svaret, og Ja. han var jo helt fantastisk på slutten. Ja. Han skrev nemlig, det er menneskelig å feile, men det er guddommelig å tilgi. Er ikke det fantastisk? Hæ? Det er jo helt nydelig. Over til noe annet. Ja. Dere to kanaljene har jo vært ute på et lite opptak som jeg ikke fikk være med på. No hard feelings. Hvordan var det? Du, det var veldig gøy. det var Vi kjempegøy. gjorde noe som vi kaller for cell phone crashing, et fenomen som altså da går ut på at man oppsøker folk som står i private telefonsamtaler i offentligheten, og så går man opp med en telefon da, og så later man som man snakker i telefon ved siden av, men så etter hvert så går man liksom inn i samtalen til vedkommende og svarer på den, sant? det er en god gammel- Veldig plagsomt. God gammeldags spøkestrekk. Ja. Og hvordan var dette? Var det flaut? Nei, det er jo det som er litt pinlig, at det var ikke flaut. Jeg ble gira. Åja, det tror jeg er feil reaksjon. Men la oss se på de to elleville guttene og jentene, Vegard og Ingrid, på cellphone crashing. Ja, hei. Ja. Hører du meg? Ja, så kult. Fy ja, det er vilt. Ok, ha det, ha det. Jeg er faktisk hjemme, så jeg skal ha meg og... Det passer jo midt i blinken. På onsdag i garasjen. Men du gjør det på formiddagen da? Ja. Så kan jeg komme bort senere da til deg? Ja. Hei! Nei. Hei! Nei. Fem minutter vil du gå. 5 eller 6 minutter. Jeg tenker med 7 hvis du går sakte, da. Hvis du går veldig sakte, så er det kanskje 8 til og med. Hvis det blir noen ny runde, så skal du ikke gjøre det samme. Nei, men nei, det er ikke... Du må gjerne gjøre det samme. Bare liksom, ta litt forsiktig kanskje. Bare begynne litt i de små, og så ta det derfra. Nei, men vi gjør det så jeg ringer deg. Ja. Greit det? Ok, hei. Han trenger ikke alltid å si så mye. Er du ikke enig? Men ikke tenk for mye på stripene. Prøv av og til å tenke på rundinger eller firkanter. Og bare liksom bryt ut av det stripegreiene. Du har hatt det med deg siden 1985, Jan. Og det er så deilig å høre deg le. Jeg har ikke hørt deg le siden du begynte med det stripegreiene. Er du det? Ja, jeg er her. Jeg er her fortsatt. 41-toget. Ja, det er det samme jeg skal ta. Jeg tror det er 41. Ja, det er 41. Nei, 53. 53 er det. Ja. Nei, 42. Ja, tror du er 42. 13. Veldig gøy og veldig modig. Gi en kjempeapplaus til Ingrid Gjessing Lynhave! Vi må ta en liten pause. Det finnes veldig mange gode produkter der ute som man ikke vet noen ting om. Heldigvis så har en liten gjeng idealister i reklamebransjen samlet seg sammen og lagd små videoer om disse produktene, og de skal presenteres her nå. Vi er tilbake om en liten stund. Snakkes! Og det er jo grei gjest, hun er Ingrid, altså, men hun er litt sånn egosentrisk. Sånn, vi stiller hun masse spørsmål, ingen spørsmål tilbake. Pussig. Jeg tror den tango-greia ville funka litt bedre, men jeg var litt mer kjent. Litt som Jay-Z eller Ronald Reagan eller de der. Ja, det er første gang jeg får lov til å være med på disse her, og det er riktig kamera. Ja, i dag så... Nei. I kveld med Ylvis presenteres av Dingsebutikken Glass